King James Bibelen. Her et ord som heter to beget, og ta to he begat. Jeg omgående sier til stendur nekra kvinnu at hon gæt. Til alt ut her at tann og tann mæveren gæt. Og Jesus Guds øyngittne sonur. Øyngittne. His only begotten son. Og det hever vi til å gjøre at det en feir som befruktar, eller fruktar mammena. Det er feiersens lotverk. Hans lotverk ikke å føa. Det er kvinnerna lotverk. Lotverk til oppgava. Så les jeg en dagen, fyrre dagen, og fyrre krønikebok. Og jeg husker hva man Victor sier her. Det her stod han og han gæt. Jeg husker om det at jeg vil vidja en mann for Stotton som har vært en brukare av Victors av Bibel i 30 år. Og nå akkurat finnes jeg først King James. Og jeg kommer vidja han, og han sitter og hikker her. Hva er det til gat? Gat? Jeg sier gæt. Han gæt, det er gita. Han skiltla slett ikke. Det er han kan se. Altså, du brukar så ringt mål. Nei, det er det som at tid som bare brukar Bibelen til Victor. Tid ikke finnes noe forstand. Det her er ikke forstand i. Det er sannløgjen. Victor sier her, 4 Krønikebok 6, 4. Eliasar fekk. Han fekk ikke noe som helst. Fekk sonen Pinhas. Hvor fikk han fra? King James sier Eliezer begat. Og Luther sier Eliezer zeugete Pinhas. Og jeg har ikke slitt opp i språten noen. Zeugen. Etla. Det kan være at zeugen. Men zeugen eller zeugen til det samme. Det er at gjøre kvinner vid bad. Og det er feiersens lotverk. Og er du giten av, eller hvis pappa tog en gæt til, så er du verilig hansara, så er du kommet ut ur hånden. Men hvis han fikk det, eller hvis du var født ur hånden, det er ikke uvanligt at bøtten vil være født av en øren pappa. Pappa tar døyr, eller det blir skilt, men, og kanskje hentet det med en tårt avføtter. Men så tar du vil føtter, då mamma du finnes en annan, og du vil føtter hånden, og du får ikke vite at det finnes du er kanskje 20 år. At det er ikke en verlig pappa, han som gæte til hæsen. Hatta kallast neiveløyge. Hatta kallast fakta. Og til at vi ikke tåsast nek om at gita, det halda bare være gita om. Men vi kjenner det. Du var giten i måløyve. Giten i måløyve, så vet du hva det er? Det er at være til høyt fra kiknestøye. Og det er det her som en såselle er. Det er en kikna. Som renner sammen ved en æra kikna. Og der vil jeg så til 4 kikner, 8 kikner, 16 kikner, og så videre. Således vil et menneske til. Ein menneske til. Øysni og i Hebreerbrevnen 8. Vers 5, og først King James fyrst.
Til kvanna ønglen sier han og noen sinne to sonur min, henda det har vi gitt til. Gert god feir Jesus, ja. Men det ikke her vi sagt at her ble han til. Her kom han. Året var gjørst til kjøtt. Ta i Guds sonur var tidsin ur himne, og giten og i maurløyvenen av Mario. God feir eller god halve anden, gert han her. Hon var vi baden av eller vi halga andan. Ikke til at det hadde kynslige samver, og i røver til at kraft hins haksta skulle skugge i hverandre, og tog skulle at han høylige loter som skulle være føtter av henne, være kattet av soner Guds. Tog at han var giten av gode. Tog Jesus ikke Guds øyn barne. God fikk ikke en sånn, God gæt sin sånn. Det vil si, her kom Jesus ur kjøttet. Av gjørende. Det ikke her vi sagt at han ikke i kjøttet i himmelen. Menneskesånden avgjør i himmelen. Esaja sa han, Ezekiel sa han, og Daniel sa han. Tar du ikke så en menneskesån i himmelen. Daniel sa en edle gamlande døven, og så sa han en menneskesån for eviglandsere. Det Jesus og Gud feir. Til som lærer Jesus only til det nekker falslærere. Tror øynden vurs til, her Gud feir, han sier her, menneskesånene kommer gengene for eviglandsere. Her ikke tvær goder. Og alle andre var ikke den tre goderen. Goder og en god. Hadde løgndardømmeren. Mysteriet, han den øyningen her, han den øynløgjen her, innan tre øyndene. Ja. Men hva sier Dahl her? Dahl er så mye fremover at han sier i Kronikbok 6:5 Abishua gæt bukki. Han gæt. Vi som har lyst Dahls av Bibelen. Vi har nekk bedre forstand i høtten enn tid som har lyst Viktors av Bibelen. Begge målslige og østene faktuelt. Men på nekva måter Viktors av Bibelen bedre til han har år og ting vi som Dahl utletter. Og Dahl sitter klamper om ting og sitter i om at han er Guds ord, at det er Guds ord. Men jeg kaller kvarke av oss ned Guds Bibel. Jeg kunne gjøre det her at Guds Bibel av føreskon King James Bibelen. Kanskje mål av henne. Hva sier så Viktor i Hebreerbrevet 8:5? Du sonur min, og det har vi født til. God feir født i omgang til Jesus. Maria født i han. Våren i høyma Maria møy. Men hvor gæt så Jesus? Det var god feir som gæt han. Vi halde andan, det var halde anden Guds feirs vegna. Tu sier først King James i Hebreerbrevet 8:5, tu sonur min, henda det har vi gitt til. Luther i Hebreerbrevet 8:5, du bist mein Sohn, heute habe ich dich gezeuget. Henda det har vi til gitt. Gamla Íslandska, Guðbrands Bibelian fra 1544. Og fyrir Kronikebok 7. kapla og 5. vers. Her ikke vers her, at det er en Bibelian var det 100 vers. Edla om hver dag til 15 men han heide ikke vi i sin Bibel. Eliasar gat Pinias. Han gat Pinias. Gita. Det vil si han gjør det da. Det vil si at en mamma her, hun har sitt egg. Ja, men hvis jeg ønsken maver kommer rett henne,
så ver han ikke baden gite. Og det mannsins lotverk at gjøre det. Det hender ikke at han gjør det. Tog gæt Eliasar Pinjas. Vi mamma hans er sånn. Men han gjør det. Han befrukta henne. Det vil si, gav så sa i nujana, og så videre. At han måste tåla, hatt ikke hatt det i rørelse, til som tåla reivar ui, og omgå det til et åre med det ui. Hette lydde av Miklund, alvara tås. Jeg sier til at en feir gæt, og til at han kom et som det går nå, gjemmer kraft. Søyne kone, så han det. Halleluja. Så det et firebrygde som vi skulle få kjent. Og jeg har tilfeldigvis sliet til opp og språten. Men språten ingen myndeløgje. Jannard som omsider språten, og hans konfolk som arbeider under den her, det ikke myndeløgjen først om alle. Det faktisk førjemålsdolden, et årebøkene heller ikke. Det bare det som man her til hever samla og skriva nyer. Men det bør ikke endelig å være alt og i først om alle. Og så det også et annet til at Bibelen hever sånne egna skilning, sånne egna skilgrøyning av tingene. Sånne egna skilgrøyning. Det vil si at bibelske ting skulle skiljas så som Bibelen brukar deg, og åra deg, og brukar deg. Det vil si at man får omgang etter årabøkken og språten og forklare Bibelen. Man leter Bibelen forklare seg själva. Så man begynner ved å si, så finner du omgang i Bibelen, så hvor det var, jeg omgang sett at en kona gært. Men hon kunde være vid gittna. Så hon våren, så baden våren gitt i henne. Så har vi med å komme etter henne. Så hon våren vid gittna. Her kan man si at her og her ta gittnaist to. Gittnaist. Og det hadde året gittnaist, det stender og i første Mosebok, Genesis, ta i Jakob passa i seien til Labane. At veggranner sier en gittnaist. Ikke? Gita. Vera giten, vera til i mauluve. Han vera gav en stund om giten, så var han våren i heim, særst du. Han var gav en stund om giten, så var han våren i heim. Hva det å være våren i heim? Til å være føtter. Det noe man har skjøttene. Det ikke mamma din. Det ikke papen ikke. Han var gav en stund om giten, for gatan. Fæger han seg sjåvande. Det sier seg sjålt. Tog sier der, fæger gitur, og maur ber. Hatt har vi sagt og lært, synes du 12 år. Og ta i det han da sendingen og det vik var gjort om første King James Nysa Testamentet, og i oktober 2012, da begynner vi å si at nå har vi laksens finnes Johannes 3:16 på plass. Jesus Guds øyn gittne soner, ikke Guds øyn barne soner, som hinner på Bibelen sier. No, he is God's only begotten son. Og hva sier uslenska? Han gav son sin ein getin.
Ein, det merker øynasta. Getin merker gittna. Øynasta gittna. Sånn øyn gittna sånn. Jesus Guds øyn gittne, til han den øynaste som god til gitte fysiskt. Ingen annar. Men vet som frelst, videre Guds barn. Og Petrusbrevene tås om til at vi er giten av Guds åre. Her vi giten. Hva man Victor sier her? Man nekande sier giten, kvoi! Hvordan blir det til at en maver som har brukt Victors av Bibelen i 30 år ikke skilur hva det er gita og hva det er giten? Det tror jeg at det er en Bibel leit. Det er ikke en ordentlig Bibel. Og jeg drømte jo natt, jeg drømte det bare en vakna i. At jeg satt i omkring matstov, og så kom en eldre maver faktisk til kjeltene. Og sett seg ved bårrentan. Hei, sier jeg. Kjenner han fra lengre huset henne. Og han græter. Og han sier til at tar spotta det nekka så høy forferdelig. Tar boka det som tar boka, det tar slåa det, tar boka det som tunna ved slien. Og fast lavent. Og han græt. Så jeg skilte til at han visste til at det er rett. Men det er åpenbart nekver fafrauer klottar, som ikke vet hva det tås om, som ikke tåler å feisa fakta, som færre på backbone igjen da Bibelen kom ut, og folk er færre brukerne. Ein ungdom baptistor, som finnes King James, han var den første som kjøpte henne. Han sier vi med, jeg spurte, nå har jeg lyst noe, ja, han har lyst alt lyst testamentet i Jakonon, og var kommet fram til 4. Mosebok. Jeg sier langt, så er det lyst kjøtt, ja, han har lyst 4. så gjør tann dagen, og så sier han, hun nek mer tignarlig, hun er akkurat som royal, eller kongelig. Jeg sier, ja, krosser, ja, flueboin her, at han vet det vel. Og så sier han løsene, at man, jeg vet ikke hva jeg skal si det, men til akkurat som man blir klaukere av å lese henne. Hvordan blir du klaukere av noe som helst? Vi har få ting og blir konfronteret av ting som du angår jo ser for, som du måtte huske om, sette det inn i, og så vekser du. Og så blir du vitor. Her er vi at lakka Bibelen egentlig laksta fellagsnevner at det er ikke godt mate. Det er spittla godt år. Og det er ikke lov til. Hvis god feir gæt Jesus i mauluna Mario, så er det som han gjør det. Og det er det som han gjør det. Til øysene enda det som at grisk han vil si at han gjør det. Året som stender her, det er homogenes. Homo merker øynaste. Genes, her får vi et året at generera. At generera, her er det også en gen, som er kikna. Etla genen i øyekon, ridbunavren, det vil si nye til minst øynt. At generera, det er lukka som at færa, du røyner få noen gang, det vil si det er fra størst. Det er fra byrjun av støyen. Ja, hva er det? Det er gita. Det vil si at agriskun merker at det ikke den endelige hendingen at ein blir føtter, men at ein vil gjøre det til. At ein vil til. Og hva er det for skuld? Det er at være giten. Det vil si at Jesus er Guds øyn gittende soner. Ja, så er han soner Guds, og ikke soner omkring romerskan herman. Som godsbåtarne vil lære av teologiseminæren i Danmark. At Jesus kan ikke være sånn god. Jesus kan ikke være god, han kan ikke være sånn god. Det ganger sånne søver om at Maria var voldtidsen av henne. Romersken hermanne, og at det er egentlig det. Det er det som jeg vil si.
Og det her ut og spottarar og avfrelste prester egentlig færre, og det egentlig det er tryggva. Det er fullt av preston som overhøver ikke er sanne tryggvande. Sånn Korint 2:16, til at vi er ikke en som mennesker og i spytla Guds ord, for we are not as many which corrupt the word of God. At korruptera Guds ord til at nei, altså, han ikke skilder at han gæt, så vi sier bare han fikk. Det er det samme. Nei, det er ikke det samme. Det er ikke det samme. Så jeg vil si om baptister har respekt for meg, det er fint. Det kunne godt ha respekt for hver du vilja, men jeg kan si at jeg har ikke respekt for Viktor. Det er jo helt ikke for dal, så man skriver gæt her. Hver av dem har tøyt rett av teksten. Men tar det så givet føringen et lame excuse for en bibel midt i systemålet. Eller for et hver bibel midt i systemålet. Tve lame excuse, ja. Hver tøyingar av du får kjersta teksten om. Om man sier to har respekt for det, som viser respekt for det her, nå tar jeg slett ikke. Jeg respekterer sannløygan. Det er så øyla nek folk ikke lukt at vise respekt, men egentlig bare gjør det slåskøyten. Slett ikke møyna det. Og en maver som er en totaler Viktorsmaver som helder fyrlestar om Viktors atøying 45 år i Løkshall, han er en Viktorsmaver. Sjølt om man likar en post om King James, og sitter og smiley og her, hon damer det over høyest, det vet du vel. Det vet du vel. Og jeg er slett ikke interesseret av å slukke en klotton som vil dame alt. Ja, vi har hetta, og det kan supplera kortan, så supplerar ikke nekka som helst. Den sanna Bibelen supplerar ikke perversjoner. Den sanna Bibelen er fra gode. Perversioner, som vi sier, det er tve lame excuse for en av Bibelen. Det er ikke Bibelen. Every word of God is pure, stendt i ordet og øyndret. Hvert år tja god det er skurst. Det er ikke til å være i kjøkken elden, til rønt, til satt. Det stendt røysen i Salm 119. 100. Vi kan lese 1. Johannes 3:16. Til så elsker jeg god heimen, at han gav sin øyngittna son. Til tess at hver som helst du tror han ikke skulle glætast, men hava av et verand liv. Salm 119. Du er så falkalig, sjur. Jeg taler ikke gjort det et øynasta pett i hui. Vers 103, tutt år er satt fra början. Det er satt. Hvis Eliasar gæt Pinjas, så var det som han gjør det. Han fikk han ikke. Hvor fikk han fra? En skøtjo. Så er det slappt. Det er oneft. Og jeg sier Jesus er Guds øyn barnesåner til piss og papur. Det er ikke sannhet. Han er Guds øyn gittnesåner. Tutt år er satt fra byrjan, og hver øynast i autun rattvus og daumun værar og mever. Halleluja. Salmer 119, 140. Tutt år er sera skurst, tu elskar tun tænare til. Og et annet år er jamfru. Dal og Victor brukar bægir modj. Slå opp i en årabok hva en modj er. Fyrsta definisjon er en ung, utgift kvinna.
Og så det i ørenleie at hun kunne råknast være jomfru. Så det så unge møttene her, det bare til at hun ikke blir kona til noen enn, men det ikke garantera at hun jomfru. Jesus var ikke født av noen mål, skal jeg fortelle deg. Han var født av jomfruen Marie. Og tål du sted, så kan du skruppe av og skamma deg av. Du lort ente. Matteus 8:23. Og det siterer ur Jesaja 6:14. Eller 14:6. Så i en jomfru skal være vid baden og skal æla fram son av virgin. En kvinne og en jomfru så kan hun være halvtrus år. Men en jomfru så en jomfru og så det her. Og så sier det, ja, men jomfru ikke godt førdest. Det skøyte jeg. Jomfru neft. Det et godt år. Det skurt år. Det neftår, det rett år, det sannlagsår. Jomfru en halvliken. Tog det merker, rent faktuelt, at hun en avgift ung kvinna. Hun kan for tannskuld hava mistrun jomfrudom fra at hun var 12 år, det var et ungen. Og sier du til at en mål skal være ved baden, som Dale Victor sier, så det ikke garanteret at hun var jomfru. Det bare underforståelig. Og Maria var jomfru. Det hun sier vi angelen, angel med kjent med. Det vil si, angel med kom hjem til henne. Josef ikke kom hjem til henne. Angelen romerske herremøver kom hjem til henne. Matteus 8:18, men føing Jesu Kristus var å hente hatt, ta i som maurans av Maria var trolov av Josef. Avren de kom sammen, var hun funnet vid baden av halka andan. Det var ikke halka andan som fann han av vera vid baden, det var hun var funnet vera vid baden av, det var sett han som en gjørst, det var halka andan. Hvordan hendte nu det? Lukas 3. Lukas 8:35. Jeg har ikke spilt Guds ord. Jeg har bygd henne av ter beste bibler som finnast, som mer tøkar til King James Bibelen selv, og Luthers Bibel er revidera fra 1545, og gamla danska, og Gudbrands Bibelen fra 1544.
Lukas 8:35, og angelen sværer og sier vi henne til Mario. Halge anden skal komme av til, og kraft hins haksta skal skugga iver til. Tu skal òsne hin heila i lotur som skal vera, eller som vera fødder av til, vera kallaur sonur Guds. Kraft hins haksta skugga iver henne. Og den heila i lotur som var fødder av henne. Føingen det sørsta, men gittnavn, hon var funnen vera vi baden av halg andan, til å si halg anden gatan. Han gitten av heila av anda, av heila i andan, ikke av heila av anda, heila i andan, eller halg andan. Halleluja. Tu skal oss hin heila i lotur som ver fødder av til vera kalla over sonur Guds. Og det han. Halleluja. Og han var gitten, og i maurløyve av gode, og han Guds øyn gittne sonur, og Eliasar gæt Pinias for stadt, og Maria var jomfru. Hon var jomfru. Ikke noe mørk. Så en satans halvliggen. En halvliggen en halv sannløyge. En halv sannløyge en halvliggen. En halv sannløyge en halvliggen. Du tar som ikke sannløyge her, hva så her? Ja, her myrskur. Hvert år tja god skurst. Ikke bare rønt. Ikke bare skåla rønt utanna. Det skurst, så det skurka, så det vil gjøre elden, så det etla. Jesaja 6:14. Tu skal Herren sjálvur geva tykkum tekin. Så i en jomfru fer at alla fram. Og føa son. Og fer at kalla navn hansara Emanuel. En jomfru, hatte profetie som Jesaja fikk om Jesus. Maria skulle være jomfru. Hon för att alla fram till fra gittnaren och framåt till föringarna, till vuxteren. Till första man, andra man, tredje, nu är fram, eller kvar fram, vattnet. Och för att kalla, och för son. Hon är fram och så för hon. Men början till gittnaren. Og om tid Viktors klottar skilja hva gittnaver og han gæt og agita og alt det, hvis det ikke var skilta før, så det tog på at de få år og ting og hodtøk, påta inn til lukka og høylar. Til greit høylar, til betonghøylar, betongbabsar. Gjør så vel. Vi har ikke respekt, vi har ikke respekt for lorste, gjør så vel. Jeg har bare respekt for sannløkken. Og det skal være den fullkomne røyne, fullkomne sannløkken. Altså, jeg gautar ikke nast best, eller nastan her, nøkkelunda til. Nei. Og det ting som jeg ikke skiljer, så skal jeg skilje deg. Det ikke så at man tåsar og du høyre ting at det her omkring hørst fyr. At det her så flennet du etter det. Det er du ikke hørst da, du er da bort. Nå er det du som er bortur. Det er du som er bortur. Ikke forstand. Ikke forstand. Og så spotta ditt. Spotta sannløygan villigen. Angerespekt. Altså, jeg har angerespekt for dem som gjør det. Og legg ikke i at sødja det kom. Du skal elska sannløygan. Du skal være en sannløygans mævor. Og så snakker det om kærløyga.
Og alt kærløyga vil at gavtaka alt, og ikke sia nakka. Det kærløyga, det hyklarøy! Anki anna! Nå hadde det tatt i rævlig ytlu. Jeg er bare vannlater. Jeg kan lukka seg komme nye som jeg kan være opp. Akka lukka seg. Og det er ikke at jeg er svekker. Jeg er ikke svekker. Jeg vet akkurat hva det sier. Jeg er slett ikke ferdig i rom nakra stryk nå. Jeg er slett ikke ferdig for lengt. Jeg prøver ikke. Om kærløkan, eller om velvildena stendur skriva i 4:13, at velvilden fegnast ikke i misgjer, men fegnast i sannløyganon. Velvilden, den sjálviske røyne, sjálvsøkne, godgjevne, godelige kærløyken, han fegnast i sannløyganon. Og til en apostel som heter kærløkans apostel, han skriver sånn nek om kærløkan. Han skriver løyka nek om sannløykan. Les Johannesarbrøvene. Han skriver atter og atter og atter om sannløykan. Og sannløykans anda. Her lukka 12. Særlig i 3. kapitlet og 4. kapitlet, 1. Johannesbrev. Han tåsar om sannløykans anda. 1. Johannes 4, altså kærløykans apostel. Kærløykans apostel, han skilte til at du kanst ikke hava sanna kærløyka, men hava det samme ved hyklarøy. Så er det slett ikke kærløyke iver høvor til laterskapur. Til hyklarøy. Du måst gifta sannløykan vi kærløykan eller kvørstje åt eller hit. Etli sannløyke, ikke sannløyke, og så kærløyke, ikke kærløyke. Ta marrene saman og halta saman. Først Johannes 4:6. Vit av gode. Han og kjenner god, høyrer okkon. Han som ikke av gode, høyrer okkon ikke. Høyrer okkon kvett. Jeg kunne ikke høre, fætta ikke, hørte ikke, altså, tog ikke vidt vårt. Hørte det slett ikke, det får bare forboi. Jesus sier ofte at han som øyre hever høyre, han høyre. Han som av gode, han høyrer. Kvett, sannløygan. Tid som verilig elskar god, tid elskar hans år, og tid vil heva det røyne og det ratta. Det så at Jesus var giten, så det som han var. Og jeg har hørt av møten, og det bruker en falska bøybel. Bøybelen er viktig en falsk bøybel. Her kjenner vi sannløykans anda og vittlunar anda. Det vil si at de som av og som heva sannløykans anda, de høyrer sannløykan. De høyrer det, og takker møte det. Her er sannløykans ande. Sier kærløykans apostel. Han som tåsar om at vi elskar han, til han elskar okkur fyrst, og han som heter bror som i myrsken og alt det der, ja? At heta brorden til ikke si om sannløykan. Nå til å lette være ved å si om sannløykan. Til heta.
Jesus sier et år til hvordan kunne tid tryggva, tid som teker med det høyre hver fra øren. Det vil si, tar søkt og søker ikke den høyre som kommer fra god i øynene, tar søkt ikke Guds høyre. Guds høyre merker Guds aksept. Guds blåa stempel, det vil si, at du virkelig erster honom, virkelig taler for han, når du tar søkt, hva halda menneskene? Hva må ikke si at du så mye flertallet, og til søkja, nu har vi talat godt, nu det vel etna sammenheng, halda vimmer. Vai tekun, sier Jesus, ta i atler menn tala vel om tekun. Det samme gjør det svigarprofetene som er i forum. Hva gjør det så vidt tar sanne profetene? Støyne av der. Eller skulle vi si, tar kortet der i en tunne og boka av tunnene. Som hvis det eldre mæren fortalte meg i natt. Jeg øysten ikke alltid dreimen og sier, altså lukka som, ja, fortell meg noe nytt, dette vet jeg vel. Dette vet jeg vel. Det flyter meg ikke en penn. Det ikke flott med så jeg begynner på et arbeid til, helt ikke arbeid, og det kommer anklagende flytta meg. Det sannløsjen mer dyrabærere enn alt. Enn alt. Enn alt. Alt. Point at nå, og i neste verset, hvis det er hans forrige skjei, så kommer han etter inn til elska og tid, lett noen elska hverandre. Til kærløg er av gode, og hvert han elskar er føtter av gode, og kjenner god. Ja, vi sa noen kærløg må ta være. Jesus elskar i søgner, han gav sitt lov, men han tar det siden om sannløkene akkurat som er vær. Og ofte da han er i tala, tar rundt og han 500 folk fyllt om her, han har givet dem mat og gjort under, og så taler han om hva det koster jeg fyllt seg her, og Johannes 6, og så rundt det. Og han bare tar 12 år etter, og han spyrt her, vil jeg titte oss den fra meg? Det vil si, hvis det er vilt, så var skvett. Og også tar rydde unglingen, Jesus ber han for å selge alt, til han sa at han var egentlig ryker, og han visste, han kjente hans her hjerte, at han elskar sine penger, tog ber han for å selge alt, og så kom han fylle seg her. Og han får syrkjen borster, til han åtte mikle åken. Jesus fører seg at han åvner, hva skal det? Vi kunne snakke om tingene, når han snakker slett om tingene. Han lät han være! Kvoi, tog han være sånne verdur! Bibelen er ikke Dahl og Victor, er mer ikke verdar, og så lengt verre forbrenter enn så. Det kunne brenne, det er i høyta, holde helvete, og hjertler over. Bare fortell jeg dere. Jeg skal hava Guds røyne på Bibelen, og men så ikke annet har i min løyve. Du sitter sannløkene opp om alt. Og til at jeg elsker Gud. Til at jeg elsker mitt folk. Og til å kunne si om hva til vilja er faktisk skoit i det. Og elsker tid ikke sannløkene, og tåler det ikke sannløkene, og vil jeg ikke heve han. Så vil jeg helst heve til dere. Ikke den øyneste øyne av dere. De kunne alle som å vende om. Men jeg må være underkjøret min pastor, altså. Og min pastor, han sier så og så. Ja. Tom til. Jeg må være underkjøret min pastor. Jeg må være underkjøret min pastor. Vet du hva pastorer er? Det er hyre. Hyre. Og
Fyrra Petersbrev 2:23, her stendur, til våre som sier, som fører oss stråk. Vi våre som sier, som fører oss stråk, eller til straks. Oss stråk. Men det nu venter atter at hyranen og biskopen tja tekkara salen, en biskop en hakste omskjønner med over. Her har vi en hyra. Og tøtningen av hyre til pastorer. Så til som snakker om pastor, og vil ha en kanonpastor som lærder her og her, og vi kjenter her og her, og ditten, datten. Øy til det. Jeg er min pastor, og jeg vet hvor han er. Jesus Kristus. Han er meg så ryselig nok. Og jeg kommer aldri å evne at undergiva meg nekra mann og gjør som ikke undergiven. Guds sanne år. Ja, som Jesus var giten, ikke båren, og her som Maria var jomfru, ikke mødj. Mødj en halv ligden, som vi vil si, eller som sier Janne. Eller en halv sannløyge. En sannløyge en halv ligden, en halv sannløyge. Det er gifta god og satan. Det er ikke skojrår å si at Maria var en mødj. Ja, men vi har sagt, det er gammalt i føresko, bla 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 bla. Og vi har det fra mig, at han skriver ned, at han Maria Møy, i skojtjata. Ta i året mødj, mersker en ung, utgift kvinna, som kan være jomfru, så er det ikke det som Maria var. Hun var vurst jomfru. Gamla danska sier en jomfru. Og så sier det at er svekker. Og det er boka med. Det er lost enda pakk. Atler samler. Overast til nyast. Og andre respekt for de øyneste av det som ikke respekterer Guds år. Luther skriver jungfrau. Men det er her jomfru kommer fra. Og slart opp i språten så er jungfrau jomfru. Søyan stender mødj. Så her er høyast alt. Ratta ræfyltjan. Hon var en jomfru. Så er det et skurstår. Jungfrau, ja. Det er ikke til at andre med over har kommet etter henne. Mødj, vødj. Slart opp og språten føres, så er mødj ung, utgift jenta. Møy. Så stender jomfru. Det vil si at hun kan være jomfru, men det er ikke alt sikkert. Men han har mødjen her, ja. Hvordan røyn er hun? Men er hun jomfru, så er hun røyn. Tog jeg til et røynt år, et skurst år, et gods år. Fullt til sannløyga, og fullt til kærløyga. Tål du ikke høre meg si at det? Så vent om. Amen.